Hei, jeg Thomas Furuseth. Jeg analytiker i Morningstar. Vi skal i dag snakke om to ting. Vi skal snakke om Morningstar rating og Morningstar kvalitativ rating. La oss bare ta litt overordnet hva de to er for noe. Morningstar rating er en kvantitativ målmetode for å sammenligne historisk avkastning innad i en kategori. Morningstar kvalitativ rating, derimot, er en gjennomgående analyse av hva fondene gjør og hva som foregår i fondene. Det er da gjort manuelt av en analytiker i Morningstar. La oss gå litt mer i dybden på Morningstar rating. Det er som sagt en kvantitativ målmetode. Vi starter med å sette fondene i en målgruppe, altså da sånn at alle Norgefondene er i en norsk kategori, alle Europafondene er i en europeisk kategori, og så videre. Sånn at vi da sammenligner epler og epler. Vi starter da med en avkastningsserie over en periode. Det kan da være 3, 5 og 10 år som vi måler over. Vi justerer da for kostnader. Vi justerer for risikofri avkastning. Vi justerer for risiko. La meg bare snakke litt om risikobegrepet her. Vi justerer risiko på en litt annen måte enn mange konkurrenter. Vi straffer nedsiderisikoen hardere enn vi belønner oppsiderisiko. Det vil si at hvis du har to fond som har tilsvarende resultater, så vil det fondet som har størst negative avvik bli straffet hardere, og vil da kanskje få en dårligere rating da, hvis utslagene er store nok. Når vi da har kommet fram til den risikojusterte avkastningen, så rangerer vi fondene fra høyest avkastning til lavest innad i kategorien. De 10% beste får da 5 stjerner. De 22,5% neste får da 4 stjerner, og så går du videre til da 1 stjerne. 5 stjerner er da det beste du kan få. Fordelene med denne rangeringsmetoden er at den er objektiv, du får et stort univers av fond, du har fått veldig mange sammenligningskriterier. Ulempen er at den tar ikke hensyn til ny informasjon. Den tar ikke hensyn til hvis den forvalter slutter, eller det endrer prosessen, eller de gjør andre ting med fondet, øker kostnader. Sånn. Det tar veldig lang tid før det blir innarbeidet i ratingen igjen. Morningstar kvalitativ rating, derimot. Der går en analytiker inn og sjekker hva som foregår. Skalaen er også en 5-punkt-skala, men der bruker vi ord i stedet for stjerner. Den går fra svagt til elite, hvor da svagt er et fond som vi mener har fundamentale feil. Det kan være høye kostnader, det kan være uerfaren forvalter, det kan være mye, mye forskjellig. Elite er et fond vi mener da er veldig godt og har gode muligheter for å gi deg mer avkastning. Som sagt så er det en prosess hvor en analytiker går og snakker med forvalteren, finner ut hva han gjør. Vi skal snakke litt mer om prosessen etterpå, men det er en mye mer manuell metode da. Og grunnen til at vi har både kvantitativ og kvalitativ rating er at den kvantitative har en del utfordringer basert på fordi det er historisk avkastning rett og slett. Det kan være ny informasjon som man ikke tar hensyn til. Det kan være for eksempel at forvalteren slutter, det kan være en ny prosess i forvaltningen, det kan være høyere kostnader, det kan være andre ting da, som man ikke klarer å ta hensyn til. Derfor har Morningstar lang historikk med å gå dypere inn og se på hva forvalteren gjør og hva som foregår i fondene. Videre så er vi veldig opptatt av at vi skal være uavhengige og gi deg en mulighet til å få informasjon på en objektiv måte da. Vi ser på 5 hovedområder. Det ene er forvalter, andre er prosessen rundt forvalteren, hva han gjør eller hun. Tredje er da altså selskapet. Fjerde er hva slags avkastning og resultater fondet har. Og det siste er da prisen, hva det faktisk koster å investere i fondet. For å ta det første først, så
ser vi da på hva forvalteren gjør, hvilken historikk han har, hvor lenge har han forvaltet fondene, hva har han gjort før han forvaltet fondene, hvilken erfaring har han, hva har hans resultater I andre sammenhenger, hvilke andre ressurser har han å trekke på. Sånne type ting går inn I analysen av forvalter og forvalterteam. Neste da prosessen, rett og slett hva det han gjør, hva er det de jobber med, hvordan jobber de, hvordan finner de aksjer eller obligasjoner eller ting som I porteføljen. Hva er det de gjør for noe for å skape avkastning. Neste da selskapet, og selskapet der det er mer en overordnet bilde på hva organisasjonen driver med. Det en nisjetilbyder av fond? Er det en allrounder? Hva det de gode på? Hvordan kostnadsnivået ellers I organisasjonen? Hvordan opptrer de? Det et sted hvor du vil ha pengene dine? Sånne type ting det vi ser på der. Når det gjelder avkastning og resultater, så spiller ikke det en så stor rolle, men vi ser på det. Det betyr mindre enn de andre punktene I analysen. Og da ser vi da gjerne på hvordan fondet og forvalteren har gjort I forhold til andre type tilsvarende fond, og da også I forhold til referanseindekser. Det siste punktet da kostnader, og det en ganske enkel måte å se på det. Hva det faktisk du må betale? Er det en fair deal for deg som investor? Det da altså de hovedpunktene vi ser på, og I analyserapporten vår så får du dypt innblikk I hva vi faktisk mener om de enkelte punktene. Dette var da en kort innføring I Morningstar Rating og Morningstar Kvalitativ Rating. Vi takker for at du hørte på.